Hvor mye øver du? Det varierer jo, men jeg prøver å få til å øve litt hver dag. Ja. Noen dager øver jeg mye. Ja. Og så er jeg jo, i tillegg til at jeg musiker, så lager jeg mye musikk. Ja. Komponist, eller hva skal jeg kalle det da? Ja. Låtskriver. Ja. Så jeg spiller jo mye i den prosessen, ja. Uten at den kan kalle øving nødvendigvis. Men hvis jeg hi en dag at jeg ikke skal ha noe spesielt, så sitter jeg og spiller og lager musikk. Ja. Og i noen sånne prosjekter at jeg skal øve. For å få fingeren litt i bedre form, eller bågehandene til å funke litt bedre. Ja. Så der øver jeg både litt sånn tekniske øvelser og... Ja, så jeg må prøve spesielt i forhold til det komponeringen jeg driver på med, så jeg må finne på noen nye veier da. Ja. Så det må handle om å lete og lete og utforske og på alle mulige måter da, både musikalsk men også teknisk. Ja, men øver du skala? Ja, det kan jeg høre. Ja, ja. Men når du komponerer da, er det ikke sånn at du hører på, er det sånn at du er nødt til å høre ut i verden først, før du oppdager at her har du noe som funker? Ja. Det varierer litt hvordan jeg arbeider, men jeg kan sitte i bånd med trøyorgel, eller piano, eller fiolin, eller så kan jeg også sitte og sønge. Ja. Og så sitter jeg og tar opp. Og så er det sånn at av og til så merker jeg ganske fort at hen er det noe et eller annet i et lite tema. Ja. Og så kan jeg begynne å bygge ut det. Alternativt så kan jeg sitte og improvisere og prøve meg fram, og så kan jeg høre igjen det senere. Så kan jeg finne noen greier som jeg kan bygge videre på. Akkurat. Og av og til så kan jeg liksom sitte og bygge opp litt sånn sten for sten. Men det er sjeldnere da. Det er oftere hvis en skal lage et stort arrangement med mange instrument, at en kanskje sitter og er mer teknisk. Ja. Mens vanligvis er det... Man har mye tid. Jeg bruker veldig mye tid på å finne en god melodi. Ja. De kommer ikke til seg selv. Nei, men det... Så bruker veldig lang tid da. Ja. Men er det melodiene eller klangene som kommer først? Det kan være både og, ja. Det kan være at vi er slags akkordprogresjon som jeg plutselig finner tak i, som jeg liker veldig godt. Mm. Som jeg putter på en melodi på, eller motsatt av en slags melodi eller tema. Og så bygger det seg ut da. Mm. Men som regel så starter det med et eller annet som... Du feller for et eller annet. Det er vanskelig å se hva det er. Ja. Men ja, det starter med noe smått som regel, altså. Ja. Men etter på seg. Jeg tenker du, vet du, er det sånn at du kan bestemme, starter du liksom helt fritt? Du har jo skrivet tidligere, så har du sagt at ja, inspirert av barokken for eksempel. Du hører mye barokk i den norske folkemusikken, sier du. Men er det sånn, av og til så kan du bestemme deg for at, ja, du skal være inspirert av noe, eller starter du helt sånn med blanke harsk? Nei, som regel så, når jeg sitter bare og skal lage musikk for meg selv, ja. Så er det blanke harsk, ja. Så er det hvis jeg skal lage et bestillingsverk til en bestemt festival, eller noe sånt, så kan du ha fått bestilling, da. Ja. At det for eksempel, sånn som jeg laget jo noe som vi kalte Jubel til Hilmar-festival for noen år siden. Ja. Da var det jo inspirert av Gammeldansen og til Hilmar og Pia Røstas sin musikk. Ja. Og den musikken er jo litt annerledes enn andre ting jeg har laget. Så det er jo av og til så prøver jeg jo å lage en bestemt type musikk. Ja. Men... Det like beste er jo bare å ha helt blanke ark. Ja, og du har jo den trioen din, og det er liksom hver gang en hører jeg liksom Gjermund Larsen trio, så er det ikke noe tvil om at det er Gjermund Larsen trio. Nei, det er jo noe med, så vi har jo hyllet på i snart 20 år, ja. Og vi har jo utviklet en sound, eller lyd, ja. Norsk kanskje, ja. Lydbilde, som er typisk oss. Og jeg tror nok, uansett om vi
Om vi prøver å gjøre noe annet rart, så vil du fortsatt høre at det er oss. Ja. Så det er jo både med samspill oss imellom, hvordan vi lager og utarbeider musikken. Ja. Og hvordan måten jeg spiller på er. Ja. Og det, ja, det tror jeg er en styrke da. Ja. At å ha klart å finne en sånn signatur. Ja. Det tror jeg er veldig bra. Ja. Men hvordan i dag, når du lager musikken der, er det sånn at det to andre fyller på, eller skriver du, gir du beskjed om hva retning det skal gå, eller hvordan? Det varierer litt, men som regel så har jeg laget i hvert fall det siste to platene i større grad, så har jeg laget ferdig låta med mellomspill og forspill, i hvert fall forslag. Ja. Liksom komplett låt. Men så starter jo det jobben som vi gjør i lag da, og det er jo bearbeid dere da. Og er det uten noe poeng å gi dem en Sondre og en Andreas en note med nøyaktig ganske spill, for da får du tatt i bruk styrkene deres. De er jo veldig god på sine ting, jeg er god på mine ting. Ja. Så det, friheten er veldig stor, og alt er egentlig åpent. Hvis de kommer på et helt annet mellomspill, så gjør vi det, som det funker bedre. Ja. Og akkorda skiftes om på, og ja, formen kan bli litt annet, liksom, men jeg har en grunnform og en sånn kongstanke da, om all musikken, hvordan jeg vil ha. Og så, jo lenger jeg har bearbeidet, låter jo mer bestemt er jeg på hvordan det skal være. Hvordan det skal være, for da har jeg veldig klart inni meg. Ja. Også av og til så har jeg med litt sånn ferskere ting, der ting er mindre ferdig, og da kan det være litt friere for dem da, å gjøre ting, men ja, det varierer litt. Men, ja. Men en Sondre Meisfjord og Andreas uten dem, som du sa, så du har jo du er jo gift og har familie og unge og sånn, men du har jo vært i lag med dem og i 20 år på en måte i en velfungerende gruppe. Hvordan endte dere tre i lag? Hvordan vann du dem? Hvordan skjedde det? Det var egentlig litt tilfeldig. Sondre Meisfjord har jeg hørt spilt i en folkmusikktrio som heter Flukt. Ja. Stula Eide blant annet. Synes han Sondre var en fantastisk bassist. Ja, det er det. Han var jo egentlig kom inn. Han var egentlig utdannet jazzbassist og ja, gjort mye annet rart. Og det er han fortsatt. Ja. Så han fikk jeg med på et prosjekt, ja, konsert på Stekstad, som jeg gjorde i nattkonsert oppe i kapellet der. Ja. Med Rasmus Rode og Runa Hesse Jensen. Ja. Det var første gang jeg spilte med han. Ja. Så Andreas Utenheim, han, onkel hans, Jakken Flaten, han var prest i Vinje da vi var små. Og han har en gutt som jeg gikk i klasse med på barneskolen. Ja. Jon heter han, han er søskenbarnet hans, Andreas. Mm. Og så var vi i en konfirmasjon til livsbroren til Jon da, etter han flyttet fra Verdalen. For 35 år siden. Da var vi en konfirmasjon til en livsbror til en Jon, og da var Andreas der da, som søskebarn. Ja. Og da var det så vi spilte en marsj i lag, siden det var to musikere der som kunne spille i lag. Ja. Så da møtte jeg han, ja. Og så har jeg veldig lyst til å lage en trio der jeg studerte i Oslo. Så gikk på musikkhøgskolen? Gikk på musikkhøgskolen. Og har laget litt musikk til både Majorstuen og Frigg, som jeg spilte i den gangen. Litt sånn noen låter. Så fikk jeg spørsmål fra en kar om jeg kunne komme og gjøre en huskonsert hjemme åt den. Ja. Og da spørte jeg Sondre og Andreas. Det var 2005 det. Akkurat. Så da, det var første gangen vi spilte i dag. Ja. Og da klikket med en gang, eller? Ja, det gjorde jo det. Så gjorde vi to sånne, han typen der ville at vi skulle gjøre to konserter i to forskjellige
settinga da, som privat arrangement. Ja. Den høsten. Og så fikk jeg forespørsel om å gjøre et bestillingsverk til Telemarkfestivalen 2006. Som kalt brytningstid. Hilmar Alexandersen var mye til inspirasjonskilden der da. Vi gjorde noe litt tradmusikk også, men skrev, og første gangen at jeg må sette meg og lage musikk. Ja. Litt sånn på ordentlig. Ja. Så det var jeg egentlig veldig spent på hvordan det skulle bli. Og da fikk jeg med meg Andreas og Sondre. Ja. Og så det musikken dannet grunnlaget da for første albumet vårt, Ankomst 2008. Akkurat. Men var det da du oppdaget at du likte å skrive musikk, eller visste du det før i det? Nei, altså jeg har jo laget noen låter. Ja. Men har ikke noe sånn selvtillit på det å skrive musikk. Nei. Så jeg tenkte ikke at det var noe egentlig jeg kunne. Nei. Så det var så vidt jeg sa ja til det bestillingsverket, for jeg kunne egentlig ikke skrive musikk, så... Nei. Gruva du deg? Ja, jeg var så mye redd, vet du. Og anet ut hvordan musikk jeg kom til å lage, så det var egentlig det jeg var mest spent på. Ah. Hva skulle henne bli for noe? Ja. Så jeg sto jo egentlig helt fritt. Ja. Så det var jo veldig spennende, veldig artig. Så det var liksom egentlig også ja, litt startskuddet på det med komponering, låtskriving, ja. For min del da. Ja, interessant. Men ennå da, for at når jeg begynte å snakke om deg som musiker, men ganske fort så penset du over til å snakke om at du likte å skrive musikk. Ser du på deg selv som musiker eller som komponist først og fremst? Nei, så i praksis så er det jo her da. Ja. Så jeg reiser en del som musiker, spiller. Men jeg er liksom mye hjem og skriver, og tar på meg forskjellige slags bestillingsverk, eller det kan være teater eller dans, eller så vidt skrivet til noen filmdokumentar. Så det er litt forskjellig. Ja. Pluss at jeg skriver til trioen da, litt sånn kontinuerlig. Ja. Så det er egentlig... Nei, både og. Så, ja. Så du er etterspurt både som musiker, og så er du etterspurt som komponist, og så lager du egne ting selv, fordi at det er artig, men setter du opp egne konserter selv? Nei, altså jeg blir jo spurt om å... Jeg er dårlig til å drive og ringe og promotere meg selv, så jeg... Ja. Sitte og vente på telefonen. ja. Men du har en manager også da? Som, jeg er en som boker for trioen. Ja. Det er Bjørn Bunes heter han. Ja. Hi-hat management. Ja. Ellers så alt jeg gjør selv, går bare til seg selv på et vis da. Ja, du får en telefon også. Kan du gjøre det? Du, ja. Også. Så er det ikke noe sånn, driv til å sette i gang mange. Prosjekt selv egentlig. Bare CD-en med trioen da? Ja, det er jeg selv som står for å søke. Det er mye søknadsskriving, vet du. Ja. Ja, som kunstner så er det, du er ikke bare kunstner, du må ha din egen bedrift da. Det er ganske mye administrasjon faktisk, ja. Ja. Søknadsskriving, mailskriving. Ja. Du må, jeg har ikke noen manager som på en måte hjelper meg å planlegge og legge strategi og sånt. Nei. Det gjør jeg jo selv. Ja. Så... Men har du noen strategi da? Det tidligere så har jeg nok kanskje ikke hatt det, annet enn at jeg vil lage musikk, og at ting er jo godt til seg selv egentlig. Ja. Med veldig mange forskjellige typer oppdrag da. Som solist med orkester og med kor, og i ulike sånne duer, trioer, kvartetter, og sånn variert. Veldig variert det jeg driver med. Ja. Og jeg liker det veldig godt da. Ja. Så nå så tenker jeg mer og mer litt sånn strategisk. Ja. Kjenner jeg. Ja. Hva kanskje bør satse mest på, hva som merker det, den blir yngre og yngre. Nei. Hvordan er det en pensjonsplan for en musiker? Nei, den finnes ikke, i hvert fall ikke, det er sånn jeg tenker på den, at jeg skal... Ja, du må begynne å, ja. Det er lang tid til det, men eventuelt, men du skal være musiker og komponist to the bitter end. Ja, altså, det er mange som vil spørre meg om, for eksempel, om jeg driver og underviser nå. Ja. Og det gjør jeg ikke. Nei.
det är jag tänker att det är det undervis är väldigt viktigt. Ja. Men du måste bli dedikerad och så må du kunne bruke tid på det hvis du først skal gjøre det. Så ja. Jeg tenker at det kan jeg gjøre om når jeg blir litt eldre. Ja. Og i erfaring og... Ja, du ser på deg selv som, uten å ikke ha erfaring. Nei, men det ikke nok. Til underbis. Ja. Jo, det har kun gjort det, men ja. Det så mye annet som jeg vil gjøre først da. Ja. Så det... det ikke som det artige? Det... Ikke akkurat nå. Nei. Men det få ganger jeg har undervist og spilt med folk og...== Så merker jo at det jo mye å komme. Jeg merker jo at de som unge i dag jo, de jo yngre enn meg, og jeg har jo ganske egentlig stor ballast på grunn av erfaring. Ja, ja. Men så det ser jeg frem med, kan jo bli noe å holde på med når jeg blir gammel. tror du at det blir artigere å undervise når du eldre? Ja, det tror jeg. Da tror jeg jeg trenger med han som variert kunnskap for all mennesker er jo så forskjellige, sant? Hvis du skal undervise noen, så må du ha forskjellige måter å gjøre det på, alt etter hvem du skal undervise. Ja. Så det blir... Det er jo en del som går i den felle at de skal forme all sånn som de er selv. Altså. Ja, ja, men du arbeider jo... Du har jo inspirasjonen din, er jo tradisjon. Det er noe som har vært før. Og ikke da, hvis du skal være folkemusikklærer da, ikke din oppgave da å lære bort sånn må det. Ja, tradisjon, det betyr jo litt sånn utvikling, og det er jo noe som konstant er utvikling. Ja. Men da må du også ha med deg det som var før. Det ligger jo i begrepet også, sant? Ja. Så det er jo viktig, og det er jo vært veldig viktig for meg. Det er jo godt, jeg har jo utdannet meg i 8 år. I tillegg til at jeg har spilt siden jeg var 5 år og fått tradisjonsmusikk inn med morsmelka. Mm. Så jeg har jo veldig mange år på baken med den tradisjonsmusikken. Ja. Før jeg begynte å gjøre mye annet rart. Ja, ja. Så jeg er jo egentlig veldig heldig som har den balansen. Så jeg merker jo det at som og hvor mye rart jeg prøver å gjøre, så er jeg så farget av den oppveksten at det er der automatisk. Ja. Og det liker jeg egentlig veldig godt. Du slipper ikke unna deg? Nei, og jeg vet ikke om jeg har ikke noe lyst til å slippe unna det heller. Nei, nei. Så jeg synes det er viktig å ha et bevisst forhold til hva de gjorde før. Hva er egentlig det for noe? For det kan jo være så mye rart det som ble gjort før. Ja, ja. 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 Men da kan det jo være da, hva som er bra før, og så kan du ta bort det som... Ja, man må ha en diskusjon på da, ja. Med den som en underviser. Ja. Åpne opp og vise hva som fantes, og se på ulike stiltrekk, og det er jo veldig artig å kopiere, sant? Ja. Og det har jeg gjort mye. Kopiere det gamle spillet min gjorde, for å få inn sånne særtrekk og rare ting. Ja. Og så er det nødvendigvis det du ender opp med å gjøre selv, nei. Det må den jo... Fordi at når du stryker på fiolinen din, så hører den med en gang at det er du. Det er ikke mange fiolinspillere som får til det. Hvordan får du til det? Nei, det kan jeg ikke røpe. Nei, Nei da, det handler om det med at den... En må etter at den har drivet og kopiert da, halve livet sitt. Ja. Jeg har jo spilt i lag med så mye forskjellige musikere. Alt fra samtidsmusikk og jazz og klassisk og barokk og tidligmusikk og folkemusikk fra Norge og fra hele verden, egentlig. Ja. At den tar jo med seg alt denne, ligger jo i bakhevet og suser. Ja. Og så når årene går, så spesielt det at jeg lager musikk selv, gjør at det blir på en måte en tydeligere signatur da, at det henger litt ihop både musikken jeg lager og måten jeg spiller det på. Ja, så like den som at du lager en melodi eller lager ny musikk, så lager du også en ny måte å spille på. Ja, det er et sånn uttrykk som er mer enn bare selve melodien. Ja, ja. Men tror du om 50 år da, tror du noen spiller i tradisjon etter måten en Gjermund Larsen spiller på? Nei. Ikke i tradisjon, men det tror jeg liksom en del til, jeg håper i hvert fall en del til den faunaen da. Mm.
med forskjellige måter å gjøre på. Og så kanskje noen plukker opp noen triks. Ja, ja, ja. Men nei, jeg ser på meg selv som bare et sånn lite ledd i. Så den store, tenker jeg at folkmusikken en stor sjekk, som den vokser og blir større og større, tenker jeg da. Ja. At det ikke bare tradisjonsmusikken som de gjorde før som skal være inn i sekken, men det er jo like så viktig det vi putter opp i nå i dag. Ja, ja. Og vi må ikke glemme til det at vi må putte opp i ting i dag vi sitter, så blir den påstånden så liten at vi mest ender til slutt. Ja, ikke sant? Ja, så når du er opptatt av tradisjoner og historie, så er det liksom ikke fordi at du er opptatt av hva som skjer fremover, som hva som skjedde ja. Før. Ja, vet du, det var en slags kongstanke da en trioen det samlet oss trioen. Det var at vi skulle kun spille nykomponert musikk. Ja. Og det tror jeg var kanskje den viktigste årsaken til at vi gir en sånn egen lyd da. Ja. For da er vi litt uavhengige til den tradisjonen. På en måte fridde oss veldig fra det, og så ja. Hiver vi jo den med oss lær. Ja, for det er jo folkemusikk, men det er ny folkemusikk. Ja, det er samtidig folkemusikk. Det er folkemusikk, altså det er mye rart, men... Ja, ja, ja. Hva er folkemusikk for deg? Nei, det er, kan være veldig mye rart, ja. Men jeg tenker jo på det vi er som folkemusikk, selv, så vi ga jo ut noe plat i høst. Ja. Og når det skjer anmeldelser fra... Vi har fått en del anmeldelser i utlandet, og da er det mange som kaller det jazz. Ja. Uten at jeg forstår ikke det helt, men... De ser litt annerledes på folkmusikk, kanskje, enn vi er. Ja, men så kan de, hvis du blir anmeldt i utlandet, så har kanskje ikke de noe forhold, sterkt forhold i alle fall, kanskje til norsk folkmusikk, eller? Nei da, men de får jo et innblikk da. I, det er jo det jeg også tenker, at hvis noen liker musikken vår, så kan det at de finner og oppdager andre typer norsk folkmusikk også. Ja, ja. Men da må de skjønne at det er folkemusikk de har hørt også da. Ja da. Men det går de jo inn på Spotify, så vil det... Det er noen algoritmer forskjellige som vil kanskje pense dem litt videre da, vet du. Ja, ja. Så det... Så du er egentlig en sånn undercover agent for norsk folkemusikk? Ja, det skjer på meg som det. Ja, det er veldig, veldig bra. Ja, ja. Nei, men så bra. Men, Gjermund Larsen, vi bruker å avslutte her intervjuet med at intervju skal ikke si offre, men objektet for ja. Ikke å bli intervjuet for å spille noe hva du har tenkt å spille for oss du? Tenkt å ta en liten slott etter en Hilmar ja. Aleksandersen ja, så vi er her på Hilmar-festivalen ja, må jo det ja. Han har jo et stort og variert repertoar så jeg har tenkt liksom like ekstra godt mange til å vise han og slottene han har etter foreldren sin ja Ingeborg Aleksandersen og Carl Petter Aleksandersen. Ja. Så det er en slott som er kalt Haugelott etter mora si. Jaha.